Hei, det Nico. Det jeg som driver Smart Eiendom, og det jeg som lærer deg å tjene penger på eiendom. Enten du skal kjøpe deg din første utleiebolig, det helt magisk, et større hus eller en fritidsbolig, hytte. Det så mye du må kunne. Og i dag så skal vi rett og slett snakke om avkastning. Shit. Det jo det som essensen i dette her. Du skal jo tjene penger. Men hvordan tjene penger? Og liksom, hva det teoretisk riktig, og hva det praktisk riktig? Og hvordan skal du regne, og hvordan skal du forstå det? Jeg tror vi skal begynne med det som liksom all finansteoriers grunnsten, og det det som heter avkastning på egenkapital. Egenkapitalen, det jo de pengene du starter med. For de som kjenner meg, så vet du at jeg egentlig liker å omdøpe finansfaget til praktisk finans. Så vi gjør det sånn på dette her. La oss si at du har en 100-lapp, og så gjør du en annen investering, samme hva det. Så tjener du 10 kroner. Det du nå skal gjøre å sammenligne den tieren med den 100-lappen du startet med som egenkapitalen din, og da har du tjent 10%. Og det det viktigste. Og den måten å tenke på skal egentlig du ha med deg uansett når du driver med eiendom. All den egenkapitalen du har skal du måle mot de verdiene du greier å skape i eiendom. Men de verdiene du greier å skape i eiendom, de greier du ikke finne. Og det høres litt dumt ut. Men det så mye som skjer, og det så mange variabler i regnestykket som gjør at man egentlig ikke finner det store og det sanne tallet. Jeg vet at folk på en måte uenige. Men det at vi uenige, det gjør jo også at man regner forskjellig. Noen på en måte tror at prisstigningen skal være høy, andre tror at den skal være lav, noen tror på høy rente, lav rente, høye vedlikeholdskostnader, lave vedlikeholdskostnader, og da har du forskjellig syn på markedet. Og da det slik at den ene selger, og den andre kjøper, og da skjer det et bytte, og da det handel, og da vi i gang. Så bare det i kraft av at vi har et velfungerende eiendomsmarked, forteller jo at folk har ulikt syn på dette her, og at det vanskelig. Så det liksom beviset i praksis. La oss begynne med den enkleste måten å forstå dette her på. Direkte avkastning. Det jo de pengene som du får inn i husleie, som du sammenligner med kjøpsprisen. Det viser liksom isolert sett hvor godt kjøpet ditt Altså om den boligen du kjøper gir deg noe cash, og om det kan bli en pengemaskin. Så det slik høyere direkte avkastning, bra. Nå ser vi vekk fra risiko i dette tilfellet. Og lavere direkte avkastning, altså at du får en mindre husleie eller at kjøpeprisen for høy, isolert sett gir det til å være en dårligere investering. Det ikke det samme som at dette forteller nøyaktig hva du tjener, for det jo avkastningen på egenkapital som vi snakket om. Men det forteller hvor god investeringskategori og den boligen du kjøper Men så det sånn da, at du lever jo ikke av direkte avkastningen. Det totalavkastningen du lever av. Og da begynner jo ting å bli virkelig komplisert. Det mest åpenbare at du må ha med deg den langsiktige prisstigningen. Det jo verdiøkning inntil deg. Og så må du innom skattefordeler. Har du kjøpt en bolig som har lav formuesvurdering, som gjør at du kan ta noe skattemessig gunstig grep? Ja, det skal inn i regnestykket ditt for at du skal finne totalavkastningen. Og da det sånn at folk kanskje ikke greier å resonere på dette her, eller har den kunnskapen. Hvilken boliger det som skattemessig mest gunstig? Andre ikke, hva slags selskapsform? Hvordan skal du liksom organisere deg? Hvordan skal du bruke pengene for å kutte skatt? Som en viktig del av å være en rasjonell investor. Ok, da har vi vært gjennom liksom ekoavkastning, direkteavkastning og totalavkastning. Men så det også sånn at vi skal jo sette eiendom i et større perspektiv, spesielt hvis du i starten av eiendomskarrieren, og kanskje tenker på å bygge en portefølje med flere utleieboliger. Da det også sånn at du får jo også betalt for jo flink, jo flinkere du å jobbe med banken og bygger en relasjon. Det gir ikke noe, hva skal jeg si,
direkte avkastning og gevinst til deg i regnestykket nå. Men på lang sikt så gjør du det, fordi at plutselig så blir du flink til å jobbe med banken, som gjør at du får tak i kapital og finansiering til neste prosjekt, som gjør at du kan tjene mer penger. Og hvorfor tar jeg med dette her, når vi egentlig snakker hard finans? Jo, fordi at kanskje så ser du et dårlig kjøp som banken støtter. Og hvis banken støtter det, så kan du sjekke om at ja, og kjære bank, jeg kan gjøre den investeringen her, den er ikke sikkert den er så god, men hvis jeg gjør som du sier, får jeg da lån senere. Og da er det jo sånn at du får egentlig betalt ved å gjøre en investering som kanskje ikke er optimalt, fordi at banken liker det. Og nå begynner du å bygge kunnskap. Og tenk deg hvis du kjøper en utleiebolig som er lett å skjønne, lett å drive, med lav risiko, kanskje ikke maks avkastning, da får du også betalt for at du går i læra. Og det skal også inn i denne forståelsen din av hva som gir maks avkastning til deg. Det er litt sånn soft, men hvis du tenker nøye etter, så hører du at det resonerer. Man starter forsiktig og bygger seg opp. Så er det den her selvtilliten da. Fordi det er jo mye bedre å kanskje kjøpe noe som ikke gir maks avkastning, men som er trygt, godt, og gir selvtillit og kompetanse og rett i ryggen, som gjør at det er lett for deg å gjenta det, og du får gode følelser, og du sover godt om natta og tar vare på helsa. Og så kan du tjene mer penger på lang sikt. Og tenk deg nå da, at nå blander vi inn både hard finans og de myke delene av dette faget her. Det er det som gjør det så spennende. At det er den helhetstankegangen som avgjør hvor flink du er, og hvor bra dine investeringer kommer til å gå. Og de som har følt meg vet jo det at det er ikke noe som heter en perfekt investering. Den finner du ikke. Så du må vurdere utifra en liste med krav hva som er viktig og hva som er mindre viktig når du kjøper og jager ulike prosjekter. Så er det litt, kanskje du ser liksom på internett og liksom det som driver ganske stort. Man kommer jo ikke dit uten videre. Jeg har også tatt omveier og gjort feil. Men jeg har også tatt prosjekter hvor jeg på en måte har visst at kanskje det er ikke det jeg burde gjøre. Men jeg gjør det likevel. Fordi det kommer til å bli bra til slutt. Og så vil det gi meg større løftekraft. Det betyr at du kan låne mer penger senere. Og så er eiendom et modningsfag. Det betyr at jo mer du tenker på det, og gjerne hvis du tenker riktig, så blir du litt flinkere. Og jo flere du snakker med, og jo mer du leser, og mer du følger med, så blir du flinkere. Da er det jo sånn at det holder jo ikke. Fordi at det holder jo ikke å være flink i faget. For du tjener jo bare penger når du bruker det. Og det å være en som tar action, det er noe annet. Så det betyr også at hvis du skal bli god på eiendom, og tjene penger på eiendom, så må du også jobbe med deg selv. Nemlig at du lærer deg å gjennomføre ulike aktiviteter som ender opp i et kjøp. Og det er jo sånn at det er en stor avstand mellom at vi startet sendingen med å snakke om avkastningen på egenkapitalen din, og nå mot slutten av sendingen, av at du er om du er en person som tar action. Men hvis du ser lener deg litt tilbake, så kjenner du at det er noe der. Fordi det viktigste er jo ikke å være liksom teoretisk sterk. Det viktigste er at du har dette her i fingrene og får det til. Så det her var en sånn her litt lengre hjertesukk om hvordan du skal forstå eiendom. Og jeg har gjort så mange ganger og hjulpet så mange medlemmer, og noen får litt sånn her. Synes det er en litt sånn lettelse da, å høre at det er den helheten, og det å kunne resonemangene, som er det viktigste. Så har jo noen som prøver å liksom sette tall på hvor mye de tjener, og liksom sette disse opp imot hverandre for å plukke den riktige boligen. Men når vi bruker litt tid da, på disse softe delene av faget, så greier jo vi ikke å sette tall på det. Og det kan være frustrerende,
for noen. Og det har jeg stor respekt for. Men hvis du nå greier å håndtere disse to tingene, nemlig den harde delen som går på finans og kunne regne på det, og altså EK-avkastningen din og totalavkastningen, med disse resonemangene som går ved siden av, og på en måte maksimere de, da har du nøkkelen for å få suksess. Og det er det som jeg er opptatt av, og det er det jeg vil at du skal lære, og det er derfor du skal følge denne kanalen. Så med det så har jeg egentlig bare lyst til å si takk for at du fulgte. Hvis du har noe på hjertet, har noen spørsmål, så bare fyll ut i kommentarfeltet. Ta gjerne tommelen opp eller ned. Del kanalen med andre du mener trenger påfyll for å komme videre med sin eiendomskarriere. Og husk, hvis du virkelig kjenner at du trenger å lære dette skikkelig, lyst på de verktøyene som trengs, ha støtte, følge, treffe andre investorer, og ha en coach, så tar du kontakt. Fordi kanskje blir du kvalifisert til å være med her i Smart Eiendom. Med det, takk for følget, og ha en strålende dag.